er litt før 10, og jeg skal spise litt frokost. Jeg sitter nå og tenker om jeg skal ha havregrøt, eller om jeg skal bare ta meg knekkebrød. Jeg har egentlig veldig lyst på havregrøt, så jeg tror jeg kommer til å ta det, pluss at jeg har noen bananer jeg skal få spist opp. Og så tenkte jeg at jeg skulle pusle litt. Har ikke veldig mye mer planer enn det. I dag blir det jo også lagt ut ny podcast-episode, så jeg skal huske å få sagt ifra om det på Instagram Stories, men det er jo ikke før om et par timer, for den blir jo lagt ut 12, så jeg trenger ikke å gjøre det enda. Kanskje jeg skal legge ut en stories om at det kommer podcast-episode i dag. Nå har jeg tent på det store lyset mitt. Jeg glemte å sjekke. Det er fra Kremmerhuset, er det fra. Og det lukter fantastisk godt. Jeg har et håp om at ikke det kommer til å være samme problemet her som det var i apelsinlyset. For her er det 2 veker. Så da får jeg sikkert brent opp mye mer av det. Men det lukter veldig sitrus, og jeg elsker jo sånne lukter. Dette lyset tror jeg kommer til å nyte. Frokosten er klar. Puslespillet er klart. Mens vloggen drar vi lastet opp i går, så puslet jeg litt, så jeg har faktisk kommet et stykke på vei. Jeg tok for meg de brikkene jeg hadde samlet her, som var denne rosa og gule og oransje og lilla himmelen. Så nå lurer jeg på om jeg skal kanskje prøve meg på ulvene, men det kan hende at det blir litt vanskelig hvis jeg tar det andre først. Hvem vet? Jeg har kommet ganske langt i puslespillet. Jeg føler også at jeg nå har det vanskeligste igjen, og det er de delene av ulvene, så nå må jeg egentlig bare sitte og nystyre på hver brikke og se om jeg finner hvor de skal hen. Jeg sitter også og hører på nyeste episoden av podcasten vår. Det var faktisk ikke så vanskelig som jeg skulle ha det til, så det her gikk noen runder kjapt. Jeg har brukt noen timer, det er ikke det, men det gikk fortere enn jeg trodde, men det er veldig fint. Jeg har fått satt på en oppvaskmaskin, jeg har fått ryddet bort puslespillet, og nå har jeg funnet fram hobby nummer 2. Så jeg har funnet fram en sånn fargeleggingsbok, som jeg tenker jeg skulle sette meg ned og fargelegge litt i. Jeg driver også og laster opp Mat på mandag-videoen som skal ut i morgen, har funnet fram det som skulle linkes under, så det er klart. Så derfor så har jeg ikke så veldig mye å gjøre nå før jeg skal til Guro og Petter på middag, så da fant jeg ut at da hadde jeg lyst til å fargelegge litt. Tatt på meg klær siden jeg skal til Guro og Petter. Kan jo ikke komme i pysjen. Har dratt i kosedressen før, men i dag så tenkte jeg at det tar på meg litt. Altså, det er jo ikke akkurat. Det er jo, holder man det her, college genser og tights. Det er ikke akkurat de mest ubehagelige klærne i verden. Det er bare ikke pysj i hvert fall. Mamma kommer og henter meg om et par minutter, og så skal vi da se på Hver gang vi møtes, og kan hende vi ser på helt Harald også, men det er jeg ikke helt sikker på. Jeg har på meg en ny jakka mi i dag. Og hvis vi bare venter 2 sekunder, så jeg og Guro og mamma har blitt jakketrillinger. Vi er like jakker! Like jakker! Og Guro har også en jakke som er helt lik. Jeg tviler på at hun har på seg i dag, for hun er jo hjemme hos seg selv. Men vi må jo gå en tur. Vi må gå tur, og så må vi ta bilder av alle 3 i jakkene. Da er jeg hjemme igjen etter en veldig koselig middag hos Guro og Petter, og vi fikk sett på Hver gang vi møtes, og Helt Harald. Digga Helt Harald-episoden med Solveig Kloppen. Merket at nervene var på høyspenn når de skulle kjøre denne banen, men bortsett fra det, jeg er imponert over at hun var dritkul, og at hun tørte å gjøre det.
Hver gang vi møtes-episoden var også veldig, veldig fin. Jeg er veldig spent og gleder meg veldig til å se duett-episoden, som er siste episoden som går da på lørdag. Jeg mistenker at det blir veldig mye bra. Jeg har likt den gjengen her sammen så utrolig godt. Så nå tenkte jeg at jeg skulle sette meg ned og se på litt YouTube. Jeg har ikke sett på YouTube på noen dager, så tenkte jeg skulle se på litt YouTube nå, mens jeg fortsetter å fargelegge litt, tenkte jeg. Ferdig med et bilde. Det her er, jeg husker ikke helt hvor jeg har kjøpt den boka. Jeg tror, kan det hende det står et langt sted? Nope. Jeg tror ikke jeg har kjøpt den i noen bokhandel eller noe sånt nå. Så jeg var litt spent på hvordan papiret reagerte på tusjene. For de tusjene her er de jeg pleier å bruke i sånne fargeleggingsbøker. Han var ikke de, så jeg lurer på om jeg kan ha kjøpt den på Normal, eller TGR, eller Flying Tiger, eller hva den butikken heter, eller Europris, eller et eller annet sånt. Og jeg hadde rett for tusjen går igjennom, så jeg får ikke farga bildet som er på siden bak. Så jeg får tenke litt på det når jeg skal farge andre ting, at jeg får bestemme meg for hvilken av tegningene på siden, liksom på forsiden og baksiden, som jeg liker best, og så må jeg farge da den som jeg liker best, eller den som jeg har mest lyst til å fargelegge. Men det var veldig morsomt å fargelegge den, for det var, jeg synes det ble stilig. Men nå har klokka blitt 10:10, så jeg sier god natt og sov godt. Håper dere har hatt en kjempefin helg, ha en flott uke, og så snakkes vi i morgen.